tilbake til en ny video. I dag er jeg her med Ida. Hallo! Og i dag så skal vi teste brasiliansk godteri, fordi vår venn Erik har vært i Brasil og kjøpt godteri til meg, men jeg tester det med Ida. Ja. Ja. Så da kan vi bare starte. Så vi starter med noe som heter Paca og Covita, et eller annet. Dons med Amedin, et eller annet. Det står på portugisisk på alle ting, fordi i Brasil så snakker de jo portugisisk. Mm-hmm. Så den ser sånn her ut. Den er gul og jo så... ja. Så det bare åpner den her. Det er liksom sånn ostformet. Sånn der... Kjenn på konsistens. Ja, det er ost. Ostkonsistens. Tyngst er ost. Det ser ut som deig. Jo. Åh, det er peanut igjen. Åh, more! Vi smakte på peanut i Ida sin video. Ew. Nei. Den var... Det var jo så sykt tørr. Asj. Det smakte veldig peanut. Og så var den veldig salt. Oh. Men med salt, det var tørr. Ja, den har liksom sånn at den var tørr, og så blir den liksom... Myk. Ja, åh. Nei. Det er som om den bare smuldret i munnen. Mm. Den var bare siste. Nei, det var ikke sånn, det var ikke min favoritt, men... Kan den ta oss fra 1 til 6? 2. Ja, 2. Neste er noe sånn vaffelkjeks, så å si. Litt format. Det står det. Pingo Duro. Jeg tror det skal være smak av kjøtt. Jo, ja. Så det er bildet av kjøtt. Det er bildet av en sånn stek eller hva det er for noe. Ja, let us open. Selsmiddel. Ja, det lukter egentlig sånn... Det var ikke ille, for det lukter liksom sånn... Ja, nei, jeg vet ikke hva det heter, men... De var små. Ja, de var veldig små, så både her. Ok. 1, 2, 3. Nei. Det er sånn... Det er som durer. Egentlig. Nulig konsistens, og så smaker den krydder og på starten stek. Så smakte det på en måte kjøtt og krydder, men på slutten smakte det bare liksom veldig salt og krydderte. Så den var jo grei. Den smakte jo litt mye kjøtt. Men det smakte jo grei. Ja. Starten blir sånn der... Den var helt grei, men den var ikke mye. Det best, men... Egentlig så ble jeg vant til smaken nå. Mm. Og så kunne jeg liksom sitte og spise det, det hadde ikke vært noen problem. Og så var det liksom sånn der bacon chips, bare liksom... Ja. Det her er kjøtt og ikke bacon, så ja. Ja, men bacon ja. Er jo kjøtt da. Ja, ja, men... Det er stek da, det der. Ja. Ja. Den gir jeg en 4. Jeg gir den... Ja, 4. Neste er tang. Tang, ja, det står bare tang, og så er det bildet av lime, så... Eller noen limepulver. Ja. Man skal ha det oppe i drikke eller noe. Skal man? Jeg tror det. Man kan putte den i vann, så det er en lime-drikk. Ja. Egentlig. Men ja, da skulle vi egentlig ha gjort det, da. Ja, samme det. Ja, vi gjør ikke det, så vi tar det... Ja. Vi kjører på og tar den rett inn i munnen. Det kommer til å bli så sterkt, og så er det lime til deg. Ok, hva lukter det? Lime? Veldig, veldig svak lime. Ja, det blir sikkert verre når vi tar den i munnen da. Ok, du først. Fikk du noe? Nei. Ja. Det var ikke surt. Naja. Jo, jeg... Da tok jeg lite. Ah, for jeg fikk den helt nedi der. Og det var surt. Mm. Mm. Fordi jeg fikk det liksom under tunga. Mm. Og da tror jeg det er der det er mest bitter. Jeg tror det var det som gjorde. Det var egentlig ikke surt. Å, nei!
Jeg får så mye. Du kan ha... Det var litt mye. Ja, det går bra nå. Jeg gir den 4. 3. Fordi den var litt sånn for meg. Det er lime, jeg er ikke sånn... Altså, lime er godt, og sitron og alt sånt. Men når man får den litt lenger ned i halsen, så er det ikke så veldig behagelig. Og helt på slutt, jeg fikk jo så mye. Neste er det samme, bare i... Jeg tror det er guava. Av noe slag. Ja. Enten så er det apelsin. Guava. Eller noe annet. Vi får se, vi får smake. Hva lukter det igjen? Det lukter egentlig ganske godt. Oi! Det lukter godt. Ja, guava er godt, så... Let us taste. Ja, nå fikk jeg mye. Ja, nå fikk du sikkert sånn jeg hadde i sted. Bare med lime. Hvordan var det? Det var litt surere. Nei, Not my favorite. Lime var egentlig bedre. Ikke godt. Den gir jeg igjen. Og jeg 3. Ja. Lukta var bedre enn det smakte. Altså, jeg er personlig glad i guava, men ikke denne. Og så har vi en sånn kjeks-ting. Den heter... Recheadino. Det er en sånn sjokolade-kjeks. Sånn, ja. Med sånn... Det er en sånn kjeks, og så er det sånn sjokoladefyll inne da. Ja. Ok, den ser sånn her ut. Det er en sånn båt. Med sånn sjokoladefyll inne. Ok. Egentlig akkurat, nesten akkurat det sånn som hvor er den? Nei, den var sånn god. Den var sånn... Det var grei. Den smakte ut som sånn... Åh! Jeg tar den. Hvor ble den da? Der. Sjokoladen smaker liksom... Den smaker nesten ingenting. Den smaker liksom... En sånn pizza... Ja. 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 Sjokoladepizzaen. Mm-hmm. Selv om den smakte bedre. Jeg synes ikke den der var så god, men jeg gir en 2. 2. Og så kommer vi til siste. Og den sikkert verste. Det er... Den ser sånn her ut. Den har sånn der... Den har sånn gugge. Æsj. Ser ikke god ut. Skal prøve å lese det her da. Det er... Et eller annet. Light. Det tror jeg er merket eller noe. Og så står det noe et eller annet, og så står det Dolce Cremoso quam leite e soro. Det er leite. Men på pakningen er det også bilde av ku, så det er noe melkegreier. Og så står det til og med, ja, det står jo noe laktose, så det er liksom laktosefri da. Helt sikkert. Så ja, hvorfor bare klipp opp da. Vi har soppekassa her, fordi den kommer til å tyte ut, så... Da blir det tatt over der. Jeg må bare gjøre sånn at det ikke tyter ut. Ja. Det var ikke noe sak som stort. Eww! Eww! Æsj, det ser sånn... Jeg er klar! Se for det. Start du. Altså, vi bare ta det litt ut, og så bare sleiker du av den greia der. Se på det der. Sånn, så bare tar du tunga di på det. Smaker ikke en dritt. Hæ? Smakte det ikke noen? Jeg tror det er noe typ karamell. Et eller annet. Konsistensen er litt merkelig da. Det smaker sånn karamellost. Jeg smakte litt av osten på slutten. Ja, den var jo ikke ille da.
Nei. Og da man ser liksom, det ser ut som... Den var ikke ille. Ah. Så sitter... Ok, men den var helt grei. Den var, trodde den skulle være verre, for den så... Nå ble den litt sånn... Jo mer man tar, ja. Jo enklere blir den. Da avslutter vi denne videoen, siden det var alt vi hadde. Yeah. Så ses vi i neste. Ha det! Ha det! Getting older, you look as good.